Det er bra. Nei da, så her har Kosegjøret. Hvordan har turen vært? Turen var helt fantastisk. Det var utrolig fine opplevelser, det var kule biler og ja, og flott stemning. Ja, og det er viktig å si at det er også kontrollert opplevelse, sant? At det er trygt å kjøre, og ja, at vi føler oss egentlig, ja, at det, vi tar hensyn til sikkerhet også. Det er viktig. Ja. Du var med i fjor? Riktig, jeg var med i fjor. Ja. Ser vi deg til neste år? Kommer deg tilbake til neste år? Ja. Hva bil kjører dere? Jeg kjøpte helt ny bestilt fra fabriken Mercedes CLA AMG Edition. Det er helt vanlig motor, men jeg bare tar pedalen helt til bunnen og kjører russisk stil. Hvis jeg skal legge til noe, jeg sitter som co-pilot, og så de høyhelte sko. Jeg har skobytte i bil, sant? Hvis hun skulle trenge avlastning, så jeg skal hjelpe henne. Jeg har tre par sko på med meg. Yes. Vil du si noe om kjol, og dette intervjuet tok en helt ny vending? Det, hva tenker du på? Nei, jeg må tvise. Det er bra, takk skal du ha. Nei, nå er jeg bak i R8-ene. Ja, men jeg kom jo bak av sten i køen, så da var ikke det så kjekt, men det er kjekt. Er det ditt feil eller bilen sin feil? Nei, bil da. På føreren står det ikke på. Det er jo en helt annen sak. Sånn. Takk skal du ha. Koste videre. Riktig, riktig god helg. Riktig. Utrolig gøy. Fantastisk vær. Masse biler og bare leking. Hva du har med nå? Hva er det du har i denne gang? Vi har med en Nissan GT-R, en Audi R8 og så en Morgan Aero 8. Hvordan har føret vært? Det vet jeg jo, tørt og fint, men hvordan har veiene vært? Veldig gøy, ja. Vi har hatt en rute som gikk fra Bergen til Ekelandsosen og så til Våge.
svingete og gøye veier. Ikke for høy fart på dem, for de er såpass, kan du si, små at man får heller testet kjøreegenskapene. Så utrolig gøy. Iconic shape that never fails to make an impact. Jeg har en Dodge Challenger RT, 2010-modell, importert selv. Fikk han for 3 uker siden. Første bilen min, så i dag var en gylden mulighet til å bruke den. Ja, det er kjempegøy. Jo, tusen takk. Nei, det har vært veldig gøy. Jeg har hytte rett på kajen, så det var jo perfekt rute. Jeg har jo kjørt den ruten selv flere ganger. Når jeg så det, så var det helt strålende. Det gjør du helt sikkert. Tusen takk. Da har du PC. Ja, var det kjekt? Var det fint? Ja, fantastisk. Takk for i dag. Takk for i dag. Helt lov. Og det fine været du skaffer fremover, og sånn kort varsel. Men du, jeg vet ikke om du får noen år, sant? Ja, så har du erfaring med akkurat det da. Ha det, ha det. Ha det. Kan jeg synes at det er godt i dag? Nei. Filmer du nå? Jeg er så glad i noe andre sier det. Filmer du nå? I dag synes jeg det har gått veldig bra. Alle kommer hjem levende, og det er jo det viktigste. Vi fikk oss en liten
gikk litt kaldt den ryggen her til, fordi at det var en stor utrykning etter oss, men det var ikke etter oss. Men det så litt dramatisk ut en stund. Nei, det var bra. 60 biler.